Velkommen til Bibel-TV. I dag skal vi lese fra Markus kapittel 10 til og med 13. Og nå nærmer Jesus seg Jerusalem, der han skal lide og dø. Og han prøver å fortelle at nå kommer dette til å skje til disiplene sine. Men før vi leser, la oss be. Jesus, takk for denne dagen. Takk for din godhet. Takk for at du er stor, Herre, og at vi kan stole på deg i alle ting. Og nå ber vi, Herre, om at vi må få lov å høre fra deg det du vil når vi leser bibelteksten. Så vil vi be om tilgivelse for det som vi har gjort galt, og vi vil også velge å tilgi de som har krenket og såret oss. Takk at vi på den måten kan legge det alt over på deg. Takk at du sier at du renser oss og gjør oss hele og nye når vi kommer til deg med tingene. Amen. Og da, hvis du har en bibel, så finn den gjerne fram, og selv om det ikke er akkurat den oversettelsen vi leser av, men finn den fram og vær med oss og les i Markus kapittel 10. Han brøt opp derfra og kom til Judea, og til landet bortenfor Jordan. Folk samlet seg hos ham igjen, og han underviste dem som han pleide. Noen fariseere kom og spurte ham, «Har en mann lov til å skille seg fra sin kone?» De ville sette ham på prøve. «Hva har Moses påbudt dere?» sa han. De svarte, Moses har tillatt mannen å skrive skilsmissebrev og sende henne fra seg. Da sa han til dem, «Fordi dere har så harde hjerter, har Moses gitt dere dette budet. Men fra begynnelsen av, ved skapelsen, skapte Gud dem som mann og kvinne. Derfor skal mannen forlate sin far og mor og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være i en kropp. Så er de ikke lenger to, de er en kropp. Og det som Gud har sammenføyet, skal mennesker ikke skille. Da de var kommet i hus igjen, spurte disiplene ham om dette. Han sa til dem, «Den som skiller seg fra sin kone og gifter seg med en annen, begår ekteskapsbrudd. Mot den første, og om en kvinne skiller seg fra mannen sin og gifter seg med en annen, bryter hun ekteskapet.» De bar små barn til han for at han skulle røre ved dem, men disiplene viste dem bort. Da Jesus så det, ble han sint og sa til dem, «La de små barn komme til meg og hindre dem ikke, for Guds rike tilhører slike som dem. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tar imot Guds rike slik som et lite barn, skal ikke komme inn i det.» Og han tok dem inntil seg og la hendene på dem og velsignet dem. Da Jesus skulle dra videre, kom en mann løpende, falt på kne for ham og spurte, «Gode mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Men Jesus sa til ham, «Hvorfor kaller du meg god? Ingen er god uten en. Det er Gud. Du kjenner budene. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke vitne falskt. Du skal ikke bedra noen. Hedre din far og din mor.» Han svarte, «Mester, alt dette har jeg holdt fra jeg var ung.» Jesus så på ham og fikk ham kjær, og sa, «En ting mangler du. Gå bort og selg alt du eier, og gi det til de fattige. Da skal du få en skatt i himmelen. Kom så og følg meg.» Men han ble nedslått over dette svaret, og gikk bedrøvet bort, for han eide mye. Og Jesus så seg omkring og sa til disiplene, «Hvor vanskelig det blir for den som eier mye å gå inn i Guds rike.» Disiplene ble forferdet over ordene hans. Men Jesus tok til ordet og sa, «Barn, hvor vanskelig det er for dem som stoler på rikdom å komme inn i Guds rike.
Det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn i Guds rike. Da ble de enda mer forskrekket og sa til hverandre, «Hvem kan da bli frelst?» Jesus så på dem og sa, «For mennesker er det umulig, men ikke for Gud. Alt er mulig for Gud.» Da tok Peter til ordet og sa, «Hva med oss? Vi har forlatt alt og fulgt deg.» Jesus svarte, «Sannelig, jeg sier dere, enhver som har forlatt hus eller brødre, eller søstre, eller mor, eller far, eller barn, eller åkrer for min skyld og for evangeliets skyld, skal få 100 ganger så mye igjen. I den tiden som nå er, skal han få hus, brødre, søstre, mødre, barn og åkrer, men også forfølgelser, og i den kommende verden evig liv. Men mange av de første skal bli de siste, og de siste skal bli de første. Og da har vi kommet fram til det neste, og der er det når Jesus taler om sin død i 10:32. De var nå på vei til Jerusalem, og Jesus gikk foran dem. Disiplene var oppskaket, og de som fulgte med var redde. Da tok han på ny de 12 til side og begynte å tale om det som skulle hende han. «Se, vi går opp til Jerusalem, og menneskesønnen skal overgis til overprestene og de skriftlærde. De skal dømme ham til døden og overgi ham til hedningene. Og de skal håne ham og spytte på ham og piske ham og slå ham i hjel. Og i 3 dager etter skal han stå opp.» Jakob og Johannes, Zebedeus-sønnene, kom til ham og sa, «Mester, det er noe vi vil be deg å gjøre for oss. Hva vil dere jeg skal gjøre for dere?» spurte han. De svarte, «La oss få sitte ved siden av deg i din herlighet, den ene på din høyre side og den andre på din venstre.» Men Jesus sa til dem, «Dere vet ikke hva dere ber om. Kan dere drikke det begeret jeg drikker, eller bli døpt med den dåpen jeg døpes med?» «Det kan vi», svarte de. Jesus sa til dem, «Det begeret jeg drikker, skal dere drikke, og den dåpen jeg døpes med, skal dere bli døpt med. Men hvem som skal sitte ved min høyre eller venstre side, er det ikke min sak å avgjøre. Der skal de sitte som de er gjort i stand til.» Da de 10 andre hørte dette, ble de sinte på Jakob og Johannes, men Jesus kalte dem til seg og sa, «Dere vet at de som blir regnet som fyrster over folkene, undertrykker dem, og stormennene deres styrer med hard hånd, men slik er det ikke blant dere. Den som vil bli stor blant dere, skal være tjeneren deres, og den som vil være først blant dere, skal være alles vitne. Slave. For heller ikke menneskesønnen er kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenge for mange.» De kom til Jeriko, og da Jesus drog ut av byen sammen med disiplene og en stor folkemengde, satt det en blind mann ved veien og tigget. Han het Bartimeus, sønn av Timeus. Da han hørte at det var Jesus fra Nasaret som kom, satte han i å rope, «Jesus, du Davids sønn, ha barmhjertighet med meg!» Mange snakket strengt til han og ba han tie, men han ropte bare enda høyere, «Du Davids sønn, ha barmhjertighet med meg!» Da stanset Jesus og sa, «Be han komme hit.» De ropte på den blinde og sa til ham, «Vær med godt mot,
reis deg, han kaller på deg. Mannen kastet av seg kappen og sprang opp og kom til Jesus. «Hva vil du jeg skal gjøre for deg?» spurte Jesus. Den blinde svarte, «Rabuni, la meg få syne igjen.» Da sa Jesus til han, «Gå du, din tro har frelst deg.» Straks kunne han se, og han fulgte Jesus på veien. Nå har vi kommet til kapittel 11 i Markusevangeliet. Da de nærmet seg Jerusalem og kom til Betfage og Betania ved Oljeberget, sendte Jesus to av disiplene av sted og sa til dem, «Gå inn i landsbyen som ligger foran dere. Straks dere kommer inn i den, skal dere finne en eselfole som står bundet, og som det ennå ikke har sittet noe menneske på. Løs den og før den hit. Og om noen spør, hvorfor gjør dere dette? Skal dere svare, Herren har bruk for den, og han sender den straks tilbake igjen. De gikk av sted og fant folen bundet ved en dør ut mot gaten, og de løste den. Noen av dem som sto der sa da til dem, hva er det dere gjør? Løser dere folen? De svarte som Jesus hadde sagt, og da fikk de gå. Så førte de folen til Jesus og la kappene sine på den, og han satte seg opp. Mange bredte ut kappene sine på veien, andre dekket den med grønne kvister som de hadde skåret på markene omkring. Både de som gikk foran og de som fulgte etter ropte, «Hosianna, velsignet er han som kommer i Herrens navn! Velsignet er vår far Davids rike, som kommer, Hosianna i det høyeste.» Han dro inn i Jerusalem og gikk opp på tempelplassen. Etter å ha sett seg omkring overalt, gikk han ut til Betania igjen, sammen med de tolv, for det var alt blitt sent på dagen. Neste dag, da de gikk ut fra Betania, ble Jesus sulten. Langt borte så han et fikentre med løv. Han gikk for å se om han kanskje kunne finne noe på det. Men da han kom bort til det, fant han ikke noe annet enn blad, for det var ikke tiden for fikner. Da sa han til treet, «Aldri mer skal noen spise frukt av deg.» Og disiplene hans hørte det. Da de kom inn i Jerusalem, gikk Jesus opp på tempelplassen og ga seg til å jage ut dem som solgte og kjøpte der. Han veltet pengevekslernes bord og duehandlernes benker, og han ga ingen lov til å bære noe med seg over tempelplassen. Og han lærte dem, «Står det ikke skrevet, mitt hus skal være et bønnens hus for alle folk, men dere har gjort det til en røverhule?» Overprestene og de skriftlærde fikk høre dette, og de prøvde å finne ut hvordan de kunne få tatt livet av ham, for de var redd ham, fordi folket var overveldet av hans lære. Om kvelden dro Jesus og disiplene ut av byen. Da de tidlig om morgenen gikk forbi fikentreet, så de at det var visnet fra roten av. Peter husket Jesu ord og sa, «Rabbi, se fikentreet som du forbannet er visnet.» Og Jesus svarte dem, «Ha tro til Gud. Sannelig, jeg sier dere, om noen sier til dette fjellet, løft deg og kast deg i havet, og han ikke tviler i sitt hjerte, men tror at det han sier vil skje,
skal det også gå slik. Derfor sier jeg dere, alt dere ber om i bønnene deres, tro at dere har fått det, og dere skal få det. Men når dere står og ber og har noe å anklage en annen for, så tilgi ham, for at deres far i himmelen skal tilgi dere misgjerningene deres. Men om dere ikke tilgir, skal heller ikke deres far i himmelen tilgi dere deres misgjerninger. Igjen kom de inn i Jerusalem. Mens han gikk omkring på tempelplassen, kom overprestene, de skriftlærde og de eldste til ham, og sa, «Med hvilken fullmakt gjør du dette? Eller hvem har gitt deg fullmakt til å gjøre dette?» Men Jesus sa til dem, «Jeg vil spørre dere om en ting. Svar meg på det. Så skal jeg si dere hvilken fullmakt jeg har til å gjøre dette. Johannesdåpen, var den fra himmelen eller fra mennesker? Svar meg på det.» De drøftet det med hverandre og sa, «Om vi svarer fra himmelen, vil han si hvorfor trodde dere ham, da ikke? Eller skal vi svare fra mennesker?» Men de fryktet folkemengden, for alle mente at Johannes virkelig var en profet. Så svarte de, «Vi vet ikke.» Da sa Jesus til dem, «Så sier heller ikke jeg dere, til dere, med hvilken fullmakt jeg gjør dette.» Og da har vi kommet til kapittel 12 i Markus evangeliet. Så begynte han å tale til dem i lignelser. En mann plantet en vinmark og satte opp et gjerde rundt den, hogg ut en vinpresse og bygde et vakttårn. Så forpaktet han den bort til noen vinbønder og reiste utenlands. Da tiden kom, sendte han en tjener til bøndene for å få sin del av avlingen. Men de grep han og skamslo ham og sendte han tomhendt bort. Siden sendte han en annen tjener til dem. Han slo de i hodet og hånte. Da sendte han enda en, ham slo de i hjel. Og slik med mange andre, noen skamslo de, og noen drepte de. Nå hadde han en eneste igjen, sin egen kjære sønn. Til sist sendte han sønnen til dem, for han tenkte, «Sønnen min vil de vel ha respekt for.» Men vinbøndene sa til hverandre, «Der har vi arvingen, kom, la oss slå ham ihjel, så blir arven vår.» Og dermed grep de ham, slo han ihjel og kastet han ut av vingården. «Hva skal nå vingårdens herre gjøre? Han skal komme og gjøre ende på vinbøndene og overlate vingården til andre.» Har dere ikke lest dette ordet i skriften? Steinen som bygningsmennene vraket er blitt hjørnestein. Dette er Herrens eget verk, underfull er det i våre øyne. Da ville de gjerne ha grepet han, for de skjønte at det var dem han siktet til med denne lignelsen. Men de var redde for folket, så de forlot ham og gikk sin vei. Siden sendte de noen av fariseerne og herodianerne til ham, for at de skulle fange ham i ord. De kom og sa, «Mester, vet at du alltid holder deg til sannheten, og ikke bryr deg om hva andre synes. For du ser ikke på person eller rang, men lærer sant om hva som er Guds vei. Er det tillatt å betale skatt til keiseren eller ikke? Skal vi betale eller la det være?» Men Jesus gjennomskuet hykleriet deres og sa til dem,
Hvorfor setter dere meg på prøve? Kom hit med en denar og la meg få se den. De ga ham en, og han spurte, hvem har bildet sitt og navnet sitt her? Keiseren, svarte de. Da sa Jesus til dem, gi keiseren det som tilhører keiseren, og Gud det som tilhører Gud. Og de undret seg over ham. Det kom noen saddukere til han, de som hevder at det ikke finnes noen oppstandelse. De la framfor ham et spørsmål. Mester, sa de, Moses har gitt oss denne forskriften. Om en mann har en bror som dør og etterlater seg kone, men ingen barn, da skal han gifte seg med enken for å holde brorens ett oppe. Nå var det 7 brødre. Den eldste tok seg en kone, men døde uten å etterlate seg barn. Den neste eldste giftet seg da med henne, og også han døde barnløs. Og på samme vis gikk det med dem, den tredje. Ingen av de 7 etterlot seg barn, og til sist av dem døde kvinnen. Men i oppstandelsen, når de står opp, hvem av dem skal da ha henne som kone? Alle 7 har jo vært gift med henne. Jesus svarte dem, dere farer vil, og skjer ikke det fordi dere hverken kjenner skriftene eller Guds makt. For når de døde står opp, så hverken gifter de seg eller blir giftet bort. Nei, de er som englene i himmelen. Men at de døde står opp, har dere ikke lest om det i Moseloven, i Moseboken, i fortellingen om tornebusken? Gud talte til Moses og sa, «Jeg er Abrahams Gud, og Isaks Gud, og Jakobs Gud. Han er ikke en Gud for døde, men for levende. Dere er helt på villspor.» En av de skriftlærde, som hadde hørt på dette ordskiftet og lagt merke til hvor godt Jesus svarte, gikk bort til ham og spurte, «Hvilket bud er det første av alle?» Jesus svarte, «Det første budet er dette. Hør, Israel, Herren vår Gud, Herren er én. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av hele ditt sinn og av all din kraft. Det andre er dette. Du skal elske din neste som deg selv. Ikke noe annet bud er større enn disse.» Den skriftlærde sa til ham, «Du svarer godt. Mester, det er sant som du sier, Herren er én, og det er ikke noen annen enn han. Å elske ham av hele sitt hjerte og av all sin forstand og av all sin kraft, og å elske sin neste som seg selv, det er mer verdt enn alle brennoffer og andre offer.» Da Jesus hørte hvor klokt han svarte, sa han til den skriftlærde, «Du er ikke langt borte fra Guds rike», og ingen våget å spørre ham mer. Mens Jesus underviste på tempelplassen, tok han til orde og sa, «Hvordan kan de skriftlærde si at Messias er Davids sønn? David selv har jo sagt ved den hellige ånd, Herren sa til min Herre, sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender under dine føtter. David selv kaller ham Herre. Hvordan kan han da være Davids sønn? Den store folkemengden lyttet gjerne til ham, og i sin undervisning sa han, «Pass dere for de skriftlærde. De vil gjerne gå omkring i lange kapper, motta ærbødige hilsener på torget
sitte fremst i synagogene og ha hedersplassen i selskaper. De eter enker ut av huset og holder lange bønner for sin skyld, men de skal få desto hardere dom. Jesus satt rett ovenfor tempelkisten og så hvordan folk la penger i den. Mange rike ga mye. Men det kom også en fattig enke og la to småmynter verdt noen få øre. Da kalte han disiplene til seg og sa, «Sannelig, jeg sier dere, denne fattige enken har gitt mer enn noen av de andre som la penger i tempelkisten. For de ga alle av sin overflod, men hun gav av sin fattigdom alt hun eide, alt hun hadde å leve av.» Da har vi kommet til kapittel 13 i Markus evangeliet. Da Jesus var på vei ut fra tempelet, sa en av disiplene til ham, «Se, mester, for noen steiner og for noen byggverk.» Han svarte, «Ja, ser du disse storslåtte bygningene? Her skal det ikke bli stein tilbake på stein. Alt skal rives ned.» Da han satt på Oljeberget rett overfor tempelet, og Peter, Jakob, Johannes og Andreas var alene med ham, spurte de ham, «Si oss, når skal dette skje, og hva er tegnet på at dette skal fullbyrdes?» Jesus begynte da å si, «Pass på at ikke noen fører dere vill. Mange skal komme i mitt navn og si, «Det er jeg.» Og de skal villede mange. Når dere hører om kriger og det går rykter om krig, så la dere ikke skremme. Dette må skje, men ennå er ikke enden kommet. Folk skal reise seg mot folk og rike mot rike. Det skal være jordskjelv mange steder, og det skal være hungersnød. Dette er begynnelsen på fødselsriene. Vær på vakt, de skal utlevere dere til domstolene. De skal piske dere i synagogene, og for min skyld skal dere stilles fram for landsbyhøvdinger og konger, og stå som vitner for dem. Og evangeliet må først forkynnes for alle folkeslag, men når de arresterer dere og fører dere for retten, så vær ikke på forhånd bekymret for hva dere skal si, men si det som har blitt gitt dere i samme stund. For det er ikke dere som taler, men den hellige ånd. Bror skal sende bror i døden, og en far sitt barn. Og barn skal reise seg mot foreldre og volde deres død. Og dere skal hates av alle for mitt navns skyld. Men den som holder ut til enden, skal bli frelst. Når dere ser det motbydelige som ødelegger, stå der det ikke skulle stå, forstår det dem som leser. Da må de som er i Judea flykte opp i fjellene. Den som er på taket må ikke gå ned og inn i huset for å ta med seg noe. Og den som er ute på marken må ikke vende hjem for å hente kappen sin. Ved den som venter barn og gir bryst i de dager. Og be om at det ikke må skje om vinteren, for i de dager skal det komme en trengselstid som det aldri før har vært fra Gud i begynnelsen skapte verden og til nå, og som det aldri mer skal bli. Om ikke Herren forkortet dagene, ville ikke noe menneske bli frelst, men for deres skyld, som han har utvalgt, har han forkortet de dagene. Om noen da sier til dere, «Se, her er Messias», eller «Se, der er han», så tro det ikke.
For falske messiaser og falske profeter skal stå fram og gjøre tegn og under, for om mulig å føre de utvalgte vill. Vær på vakt, jeg har sagt dere alt på forhånd. Men i de dager etter denne trengseltiden skal solen bli formørket og månen miste sitt lys. Stjernene skal falle fra himmelen og himmelrommets krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i skyene med stor makt og herlighet. Han skal sende ut englene og samle sine utvalgte fra de fire verdenshjørner, fra jordens ytterste grense til himmelens ytterste grense. Lær en lignelse av fikentreet. Når det får sevje i grenene og skyter blad, da vet dere at sommeren er nær. Slik skal også dere vite, når dere ser dette skje, at han er nær og står for døren. Sannelig, jeg sier dere, denne slekten skal ikke få gå før alt dette skjer. Himmel og jord skal få gå, men mine ord skal aldri få gå. Men denne dag og dagen og timen kjenner ingen, ikke englene i himmelen, heller ikke sønnen, bare Faderen. Vær på vakt og hold dere våkne, for dere vet ikke når tiden er inne. Det er som med en mann som skulle utenlands. Da han forlot huset, overlot han ansvaret til tjenerne og gav oppgaver til hver og en, og til dørvokteren ga han påbud om å våke. Så våk da, for dere vet ikke når husets herre kommer, enten det blir om kvelden, midt på natten, ved hanegal eller om morgenen. Når han plutselig er der, må han ikke finne dere sovende. Det jeg sier til dere, sier jeg til alle. Våk! Og da har vi lest ut kapittel 13, og da skal vi ta en titt på bønnekalenderen. Og når vi kikker på bønnekalenderen nå, så ser vi at denne uken så er det ingen ledermøter i kirken. Vi har riktig nok 17. mai som vi, det er viktig å be for. Men det er også noen langsiktige bønneemner som dere finner på venstresiden på vår hjemmeside. Og på venstresiden på vår hjemmeside nå så står det jo blant annet valg av biskop i Agder som skal skje, og nominasjon da, som skal begynne i juni. Og vi ber også for kirkeordningen, og en god ny kirkeordning, og skille stat-kirke. Og grunnlovsendring. Og vi ber også for grunnlovsendringene som skal skje i 21. mai. Og det er jo ikke lenge til, og lovene ut ifra dette. Så la oss be sammen. Kjære Jesus, takk for denne dagen, takk for din godhet, takk at du er stor. Og vi priser deg for at vi kan stole på deg og tillitsfullt legge våre liv i dine hender. Takk at du er stor nok til å bære alle våre ting fra dag til dag, og også i de store linjer. Og nå ber vi spesielt for landet vårt. Vi ber for feiringen av 17. mai. Vi ber om en stille og god og rolig 17. mai. Og vi ber Herre for russen, og vi ber for alle barn og ungdommen vår, og familiene og alle oss andre, Herre, at vi får en god opplevelse av 17. mai. Og Herre, hjelp oss alle og føle oss inkludert i feiringen. Og vi ber
For regjering og storting ber Herre om at de tar beslutninger etter din vilje og ser din vilje klart og gjør sitt til for at vårt land blir styrt sånn som du ønsker, Gud. Og vi ber særlig nå for kirkeforliket. Vi ber Herre om at det må skje etter din vilje og i din visdom, og vi ber Herre om å kunne få en biskop i Agder etter din vilje og til ditt behag, Herre. Og vi ber Herre for en ny kirkeordning, at vi får en kirkeordning som er fleksibel og god på alle måter, så vi kan virkelig få lov å få en kirke som følger deg og der du går fra dag til dag. Det ber vi om i Jesu navn. Kjære Gud, så ber vi deg for alle barna som skal gå i tog, og for alle de voksne som er og jeg ber deg for alle som har lederansvar i samfunnet vårt, enten det er i kirken eller i næringslivet eller i helsevesenet eller andre offentlige etater. Kjære Gud, må du være med dem og gi dem vise og gode beslutninger og vise og gode ord når de snakker med medarbeiderne sine. Og kjære Gud, så ber jeg for alle som er arbeidere i landet vårt. Kjære Gud, må du gi hver enkelt av oss visdom til å gjøre det som er godt og rett i dine øyne. Og så ber jeg deg også for barna, at du må gi dem visdom og styrke til å være det du har skapt dem til, og at du gir dem levekår sånn at de har det godt. Be om Jesu navn. Og vi ber Herre også om at du gir barna og ungdom, og også oss litt eldre, visjoner om hva du ønsker vi skal gjøre for deg, og hvordan vi skal bruke livene våre til din ære. La oss be Fader vår sammen. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig, la ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Gå i fred og tjen Herren med glede.